Og velkommen til denne hangouten med Torgeir Knag Fylkesnes som hovedperson. Vi fremdeles på forsøksstadiet her og prøver å finne ut hvordan vi kan bruke dette verktøyet, og etter hvert skal vi kanskje også invitere flere med inn i selve sendingen, men før vi har blitt kjent med formatet så avventer vi litt. Kommenter gjerne på Twitter eller på Facebook eller på hangout på eventen på Google Plus hvis du der, så skal vi prøve å følge med og ta opp ting etter hvert. Grunnen til at vi ble en halvtime forsenka, vi skulle egentlig starte klokka ni, fordi at han, Torgeir, kommer rett fra fest. Og det var litt av en fest, etter hva jeg forstår, Torgeir. Ja, det var en ganske... Altså, statsbudsjettet ble i dag lagt frem, og den, på regjeringens siste dag så klarte SV til slutt, den rødgrønne regjeringen, kan vi si, til slutt å få gjennomslag for å utvide studiestøtta for studenter fra 10 til 11 måneder. Og det her er jo noe som jeg som studentpolitiker, og på Luleå som studentpolitiker, og mange etter oss har kjempet for. Så jeg ble med på en fest som norske studentorganisasjoner arrangerte på Kulturhuset her i Oslo. Og det var utrolig artig. Det var sånn skikkelig hive seg rundt halsen på hverandre, det var litt sånn tilløp til gråt, og det kom masse sånn gamle studentpolitikere også dit, så det var utrolig, utrolig artig. Så jeg bare glemte helt av tida. Ja, det skjønner jeg godt, for det har jo vært en stor sak lenge. Det er jo fantastisk at vi har fått gjennomslag for det. Men selv om det er jo litt vemodig nå at på en måte statsministeren har sagt at regjeringen går av, dette er det siste statsbudsjettet den rødgrønne regjeringen legger fram, i hvert fall i denne omgangen, så er det jo veldig mye bra der. Kan du gi oss noen korte sånne highlights fra statsbudsjettet? Ja, så det er jo, nå skal jeg bare prøve å holde meg i korthet her, men for det første så har vi jo endelig nådd det store målet som SV har begynt å jobbe med for, ja, det er vel ca. 13 år siden de første SV har begynt å sette seg ned og begynt å snakke om at man skulle få et kulturløft på der 1% av statsbudsjettet skulle være øremerket kultur. Og nå har man endelig nådd det målet der, det når vi dette budsjettet her. Så nå er vi kommet opp i den summen som vi satt oss som mål. Det var 1% organisasjon. I tillegg så fortsetter vi å ha 1% til bistand, som også har jo også vært et kjempeløft, som har betydd enormt mye. Blant annet så kommer jo Fisk for utvikling inn, som har vært et SV-prosjekt fra Nord, kommer inn med full tyngde, som handler i korte trekk om at man skal, at vi rett og slett skal, som en del av bistandsarbeidet, at vi skal overføre litt av den positive erfaringen vi har hatt fra Norge til utlandet, til land som er i en utfordrende situasjon, som der det er en fiskeriforvaltning som har mye overfiske og den type ting, og lære begge veier av erfaringer som man har her, blant annet et forskningsfartøy. Så er det jo barnehage... Jeg må få avbryte litt, for da er det jo litt sånn artig å tenke på at vi har fått igjennom et prosjekt som skal på fisk og bistand, der vi skal ta utgangspunkt i det at vi faktisk har klart å ta vare på fiskeressursene i Norge. Og samtidig har vi fått en ny regjering som går inn for å privatisere de samme fiskeressursene, så jeg bare tenker, da får vi i hvert fall håpe at det er de gamle erfaringene og ikke de nye erfaringene som skal læres bort. Men jeg avbrøt deg, Torgeir, bare fortsett. Ja, altså akkurat det der er et kjempeparadoks som jeg tenker vi må komme tilbake til, akkurat det med fisken, men før vi går inn på det budsjettet vi har nå, der er det også et kjempesatsing videre på barnehager. Det er både på kvalitet i barnehagen, at man får styrka den, altså mer etter- og videreutdanning på de som jobber der, generelt løft på utdanninger der, men ikke minst at man holder barnehageprisene konstant på det gamle nivået, som gjør at man nå, hvis man tar på sammenlignet med 2005 for eksempel, så har da barnefamilier som har to barn i barnehage fra, de har spart 25 000 i året på barnehageplass. Men i tillegg så begynner vi å nærme oss med å øke barnehageplasser, nærme oss to opptak i året. Det begynner å høres ut som en sånn stortingsmelding her. Jeg har en liten sånn lang liste, men jeg bare merker at det begynner å bli litt mye. Det er derfor...
Før vi går videre, så er det faktisk sånn at vi har fått inn et par spørsmål nå ifra de som sitter og ser på oss her. Det er altså et spørsmål som går på at som egentlig kan passe her eller på en eller annen måte, og det på hva slags måte vil oljepolitikken med Høyre og FRP i lag med Venstre og KrF bli verre enn med Arbeiderpartiet, SV og Senterpartiet, og jeg tror implicit så ligger det, blir det verre med den nye regjeringen enn det det har vært med dagens regjering? Ja, det er egentlig en ganske godt spørsmål. Jeg er jo en av de som har vært veldig kritisk til oljesatsingen til Arbeiderpartiet og Senterpartiet, og vi har på en måte også vært en del av dette her. Det som er bra, det er at KrF og Venstre har klart å vinne gjennom at man skal i hvert fall holde noen områder, viktige områder, Lofoten, Vesterålen, Skagerrak, Jan Mayen, Mørekysten, iskanten, med alle de problemene det er, med definisjons... Man har klart å holde de utenfor denne oljebonansene. Så det har man i hvert fall klart å stoppe. Men det jeg tror er kanskje det aller viktigste forskjellen på forrige regjering og denne regjeringen, den som kommer på nå, den blå regjeringen, er at de ønsker, hvis du leser regjeringsplattformen deres, så legger de opp til en langt mer sånn aggressiv orientering i denne retningen her. For eksempel, så når de snakker om nordområdene, så ser de egentlig bare alle mulighetene som er der på mineraler og på olje. Og de ønsker å satse tyngre på forskning på disse områdene. Så de har en lang sånn... Det vi advarte mot i valgkampen om at høyresiden ønsker å gjøre Nord-Norge om til en sånn form for oljeprovins, det ser vi i denne avtalen her. Mens vi ønsker å legge opp til en mye mer variert økonomi i nord. Og da har vi også på fisk. For all del, altså, det er jo all ære til Venstre og KrF som klarte å gjøre jobben sin på en del sentrale og viktige områder. Men vi går videre, det får vi flere spørsmål, skjønner du. Og da er vi tilbake til barnehagene og opptakene, tror jeg det er snakk om. Altså, det er jeg som spør om hva slags konsekvenser får dette for kommunene nå når det blir flere opptak. Det er jo kommunene som skal iverksette dette her. Ja, altså dette blir jo øremerket midler sånn som jeg opplever budsjettet. Altså at man har, jeg tror det var 2900 nye barnehageplasser som finansieres da over statsbudsjettet, som gjør at kommunene skal kunne gi den rettigheten som det er, og at de som har fått unger også i oktober og september og oktober skal kunne ha barna sine til opptak. Så dette er videreføring av den satsingen. Altså det er ikke, hvis det som ligger i spørsmålet er at det er bare noe man har lempet over på kommunene, så stemmer ikke det. Og kommunene har jo også blitt bedre i stand til å også kanskje møte dette her selv. Vi vet jo at det er mange kommuner som har flere opptak i året. Enkelte kommuner har jo til og med garantert opptak uansett når tid på året ungene fyller et år. Så de frie inntektene til kommunene har økt gjennom budsjettet og så videre. Så det her er en god satsing. Ja, det er en veldig god satsing. Samtidig så er det klart det blir en utfordring både med fysisk plass i barnehagen, og så er det klart at barnehagen må da kjøre med det som vi kanskje kan kalle overkapasitet i en periode for å kunne ta inn ungene for pløkken. Så det er klart dette vil koste penger. Et annet spørsmål vi har fått her er dette her med skattenivået. Altså, at SV har prioritert og press på for å øke skattene i denne regjeringen, hvorfor velger vi da nå å senke arbeidsgiften? Det er vel kanskje også et godt spørsmål. Ja, nå er det sånn at det er kun de som er millionærer som skal betale arbeidsgift. Og det er noe som ikke har, det har ikke vært på en måte noen sånn stor SV-sak, men det er egentlig for å, det har vært en sak som spesielt Finansdepartementet har vært opptatt av, for å sørge for at, egentlig for å, jeg tror nok dette handler mye om hvordan man beveger seg inn i en ny periode, og gjør det rett og slett tyngre å røre med avgifter. For veldig mange av de aller rikeste i Norge i dag, så er arv kanskje den eneste skatten de skatter på. Så det å sørge for, det går da økt da fra 800 000 til rundt 1 million, at det er nivået, på en måte bunnfordraget her. Og det mener man skattemessig vil føre til en større slags aksept i befolkningen for at denne avgiften her skal legges ut. Det er ikke noe, vært noe som vi i SV har vært så spesielt opptatt av, men det er noe som andre regjeringer er mer opptatt av.
Ja, for det er jo sånn både med bunnfradraget i formuesskatten og bunnfradraget på en måte i arveavgiften er jo at grunnen til at vi har, hovedsakelig grunnen til at vi har disse to avgiftene er jo fordi at vi skal ha en omfordelende virkning med det. Og da er det jo viktig at vi har avgifter som på en måte har aksept i befolkningen gjennom at det er de som faktisk har penger som betaler det i all hovedsak. Ja. Men Torgeir, noe helt annet. Ja. Du er jo nå, er det en vekka du har vært på Stortinget? Hvordan har første skoledag og den første skolevekka, for å si det sånn, hvordan er det egentlig å komme inn som ny på Stortinget og skal ta plassen blant de fremste 169 representantene i landet? Ja, det er jo, vi har allerede, 1. oktober var første møte, og så har det liksom bare vært noen sånne små seremonielle møter etter det man har valgt presidenter, man har valgt, det første skikkelige møtet følte jeg, det var i dag når statsbudsjettet ble fremlagt. Men det er jo det å orientere seg, det er jo en litt sånn rar situasjon Stortinget generelt beveger seg inn i. En er selvfølgelig at man skal finne sine komiteer, men det er noe sånn bevert litt Storting, men det har også vært en sånn, vi alle venter på at man skal gå fra den ene situasjonen til den andre situasjonen, altså ny regjering skal dannes, og så videre. Så det ligger som en sånn slags sånn ekstra sånn uklarhet i det hele. Og så midt oppi alt der skal jeg prøve å finne frem. Og jeg har rett og slett brukt tida til å sette meg og lese kjernedokumenter på områder som er viktige for folk i nord. Jeg har satt meg ned og lest mye på gamle stortingsmeldinger og NOU-er og så videre på høyere utdanning og forskning og skole og barnehager. Og så begynte jeg å prøve å sette meg inn i dynamikker i næringspolitikken og så videre. Ting som jeg har hatt en kjennskap til før, men som jeg ønsker nå å få en sånn dyp kunnskap til. Så jeg bare bruker tiden frem til det virkelig tar fullstendig av, til å bare dypdykke inn i feltet, rett og slett. Og så prøver jeg å, og så har vi jo et nordnorsk prosjekt, så vi, blant annet sammen med deg, så har vi jo planer om å utvikle et nettverk i nord. Og målet er jo rett og slett å bringe den nordnorske hverdagen inn i Stortinget, og da trenger vi kanaler og sånn som det her, men også måter å involvere folk på. Så det er mye. Det er rett og slett et lite berg vi må grave oss gjennom. Så det er jo sånn. Men du, før vi går over til å snakke litt om det nye regjeringen og regjeringserklæringen der og sånt, så har vi fått spørsmål her om dette med, altså, vi har snakket fint om både barnehager nå, og bistand og kultur og at alt dette har fått en bra uttelling på statsbudsjettet, og vi har ikke minst brukt tid på dette her med 11 måneders studiestøtte, og det er festen du har vært på. Men det er jo ikke de rødgrønne, det er jo ikke vi som har flertall på Stortinget. Hvordan ser du for deg, hvor stor er sjansen for at dette faktisk overlever stortingsbehandlingen og den nye regjeringen, og du skal jo sette i utdanningskomiteen, hva blir de viktigste SV-sakerne og dine viktigste saker i forsknings- og utdanningssiden fremover? Det er jo ikke noe lite spørsmål, men prøv å svare kort. Ja, altså, først. Jeg tror det er gode muligheter for at for eksempel 11 måneders studiestøtte skal overleve i det budsjettet her. Det er rett og slett ren sånn matematikk. FRP snakker mye om dette i valgkampen, de er veldig opptatt av det. KrF var veldig opptatt av dette i valgkampen og snakket mye om det, og Venstre ikke minst har brukt mye taletid i løpet av valgkampen på å være veldig opptatt av å utvide studiestøtta. Og Høyre har også programformuleringer som går i denne retningen her. Og ikke minst plattformen sier det samme. Så det skal godt gjøres at de klarer å hoppe, altså at de skal lure seg ut av dette her. Da måtte det bety at dette her var bare en slags valgkamp, valgflesk som de ikke hadde tenkt å gjøre noe med. Så det, da blir det trøbbel. Men det er klart at det er mange andre ting her som ligger dårlig an. Jeg tror for eksempel kultur ligger dårlig an. Og så tror jeg egentlig også at bistand gjør det, selv om dette er en viktig sak for KrF. Jeg tipper, siden det er såpass mye penger som ligger der, så tipper den, det ligger også dårlig an. Så er det klart ting som fagforeningskontingent, det har alltid vært en sak som høyresiden har vært ute etter å ta.
Og så tipper jeg også at kommunene kommer til å generelt få et lite kutt på seg, siden det såpass omfattende felt. Og så sikkert noe sånn statlig forvaltning og som kanskje begrunnes i noe byråkrati eller et eller annet sånt. Men jeg tror hovedlinjen i det budsjettet kommer til å overleve, det først ved budsjettet for neste år, altså neste høst, det som skal da gjelde for 2015, at vi først får se den blå-blå hverdagen i Kvitøyet. Men noe må de jo gjøre, altså de har lovt skatteletter, de har lovt mye. Når det gjelder de aller viktigste sakene på feltet mitt, så tror jeg at jeg har nesten lyst til å komme tilbake igjen til det. Ha det som en egen diskusjon. Men jeg tror at det å sikre langsiktighet i, og at man tenker mer sånn fundamentalt på både barnehager, på skoler, hele utdanningsløpet, også på forskning, at man har en mer langsiktig tilnærming til feltet, og det gjelder alltid fra folkehelse, det gjelder til frafall, det gjelder til å bygge opp fagmiljø og sterke forskningsmiljø. Det tror jeg. Jeg må bare avbryte deg, Torge, for det blir så... Du er blitt som politiker, du snakker så lenge. Jeg tror du har et veldig godt poeng at vi skal komme tilbake til dette her med forskning og utdanning. Vi skal prøve å arrangere en sånn her type hangout med litt flere deltakere, noen på en måte fra studentpolitikken, forskningspolitikken, og ta en litt offentlig diskusjon om hva slags satsinger trenger vi nå fremover. Så det går liksom litt utover det vi har tenkt å ta opp i denne hangouten i hvert fall. Ja. Men før vi avslutter, så må vi jo snakke litt om den nye regjeringen og den nye politikken. Altså, hva er det som ligger i regjeringserklæringen her? Altså, selv har jeg jo vært veldig opptatt av dette med privatisering av fisket, som er det som er tidsuavgrenset kvoter og strukturering for flåten. Men hva andre ting er det som ligger i den regjeringserklæringen som vi vil på en måte se konsekvensene av fremover? Jeg tror hvis vi skal lage en overskrift på det, så er det egentlig at man skal... Privatisering er en veldig god overskrift på den plattformen. Altså man ønsker å privatisere fiskeressursene, man ønsker å privatisere mer av offentlig velferd, sånn at overskudd fra det offentlige går over i private pengebøker. Og så ønsker man, i stedet for å drive omfordeling, så ønsker man å drive skatteletter, som da fører til at de som har mye fra før, tjener mer. Så jeg tror privatisering i en sånn bred forstand er en ganske sånn dominant linje i, det, i den plattformen, egentlig. Og dette er jo det er noe som kommer til å gå ut over spesielt de som sitter nederst ved bordet. Det kommer til å svekke velferden. Det kommer til å svekke Nord-Norge ressursmessig. Så privatisering er en sånn gjennomgangstone her. Ja, for noe av det som vi har snakket litt om i valgkampen, og som også er noe vi tror kommer, er jo dette her med privatskoler, eller friskoler, så, som de blå kaller det. Min tanke er at det er en plass der vi kommer til å se store endringer fort, og jeg tror at det kan få store konsekvenser for det offentlige skoletilbudet. Vet ikke om du har noen tanker om det? Ja, det er det. Det er, altså... Den friskoleloven som det står i plattformen de ønsker å gjeninnføre, som de startet så vidt på sist gang de satt ved makten, den så vi jo tilløpe til sist, så vi har en ganske god idé om hvordan det vil slå ut. I Troms for eksempel så vet vi at rundt 20% av skoleplassene der lå an til å bli privatisert. Og det vil kunne få store konsekvenser for eksempel Nordfylke, man vil kunne se for seg, ville miste mange elever, og de ville flytte til Tromsø. Det pluss at de legger opp til at elevene kan søke seg til skoler utenfor eget fylke, kan også ha ganske store konsekvenser for strukturen og hvor folk tar utdanning. Og til syvende og sist så kan det jo ødelegge hele skolestrukturen i vår landsdel, og føre til at det ikke er mulig å ta utdanning i nærheten av der de bor. Så jeg tror det over tid har
Det var en utredning som viste at man i løpet av ganske få år ville få en tredjedel av skolen privatisert på den måten her. Ja, det er vanskelig helt å se for seg hva slags konsekvenser og hva slags betydning de får, men at vi får et annet samfunn, det tror jeg vi kan være ganske sikre på. Da, Torgeir, har vi brukt de 20 minutter som vi hadde planlagt å bruke. Vi har ikke fått snakke om alt det vi hadde planlagt å snakke om, men det får bare våge seg. Vi får heller prøve å gjøre dette ofte. Tusen takk til dere som har sett på mens nå på direkten. Det blir lagt ut, så det mulig å se det senere. Vi tar gjerne imot innspill, enten på Twitter. Torgeir har at von Knag, som sitt navn der. Jeg har at Carl Skogholt. Eller på Tromsø SVs i Facebook-sida, eller på e-postene som dere finner hvis dere søker litt. Sånn at ideer, tema som vi kan ta opp, hvem vi bør invitere med på disse samtalene, tas imot med takk. Og så håper jeg at dere har fått litt ut av det, og gi oss også gjerne tips om hvordan vi kan bli bedre neste gang. Et sluttord, Torgeir, eller er det nok nå? Nei, vet du hva, jeg synes de spørsmålene som kom, de var egentlig ganske sånn, var uforberedt på hvor tøffe de var. Jeg tenker, ja, det skal være mye mer som koseprat, men det var bra. Så hvis flere av de der kommer, da blir det full skjerping selv. Høres veldig bra. Da får dere ha en god kveld, alle sammen. Ha det.